Brukt en del sånne elektroniske dingser, iPader og sånne kaospadder som det her. Sammen med trommer og bass bruker vi, og keyboard. Og så har vi jo prøvd å lage noen ting som er litt skumle, og noen ting som er ganske rytmiske. En del forskjellige, så har vi... Altså de fleste tingene vi bruker i den rytmiske delen er ting som elevene har funnet på selv, rytmer som de fant på helt selv. Og så har vi bare sånn bygd lag på lag egentlig, og så blir det spennende.